Alright, folkens. Velkommen til en ny video. Gratulerer til Henrik som vant Champions League-konkurransen min, som jeg hadde i en av mine forrige videoer. Nå har jeg sendt premien, så da kommer den i posten snart til deg, Henrik. I dag tenkte jeg skulle vise frem fotballdraktsamlingen min, fordi jeg stor fotballfan av en del lag. Så før så brukte jeg mye fotballdrakter. Det ikke så ofte jeg bruker den lenger nå. Jeg bruker den nesten aldri på YouTube, så litt rart, faktisk. Så jeg har fotballdrakter fra mange land og klubber. Vi starter med City, fordi jeg stor City-fan. Jeg kjempefan av City. Jeg har mange drakter. Noen på loftet, så det får jeg ikke plass til klesskapet til alle sammen, så noen på loftet. Og så har jeg også en egen stabel til bortedrakter jeg har, og dem har jeg en del av. Så ja, jeg vet ikke om det fotballdrakt, men jeg kjøpte en sånn der FIFA Foot 18-drakt en gang, innen jeg var i Kongsberg. Så ja, vi sier jeg fotballdrakt vi. Ja. Og selvfølgelig, jeg jo fan av Juventus. Selvfølgelig. Det må jeg da. Jeg har også den belgiske landslagsdrakta. Så har jeg en klubb fra Finland, Rops, eller Rovaniemi, som det heter. Og en klubb fra Polen som heter Slask Wroclaw. Så ja, jeg har fotballdrakter fra mange forskjellige land. Og selvfølgelig, jeg jo stor fan av et norsk fotballag som da heter Mjøndalen. Så jeg har jo et par drakter av dem også. Selvfølgelig. Jeg jo stor fan av Mjøndalen. Og Barcelona. Jeg har to drakter fra Barcelona. Så det. Jeg har også en egen stabel med retrodrakter. Så jeg har en City-drakt fra 1999. Når den vant playoff-finalen mot Gillingham. Som er 20 år siden nå, faktisk. Og så låner jeg fra pappa, som fra 1956. En City-drakt. Så ja. Jeg har jo også en app som heter YouTube Studios. Som jeg får følge med på statistikken på YouTube. Det ganske kjekt. Så her får jeg på en måte varsel når det kommer kommentarer og så videre. Det ikke alltid jeg får svar på kommentarene, sverre. Det ikke alltid jeg får åpne dem, så sånn er det. Men nå klokka 11, og da har jeg fått statistikken av hvor mange visninger jeg har fått så langt i juni. I dag er det 3. juni, men teller ikke 3. juni enda. Det gjør den i morgen. Så etter to dager, skal vi se. Samtidig, og så går vi på juni. I juni så har jeg 269 visninger. Etter to dager, så det er god start, synes jeg. Jeg kan vise litt om hvordan appen virker. Det ganske enkelt. Dette da oversiktssiden. Der står det 454 abonnenter. Det jo ikke sant. Jeg har jo 456. Den ligger alltid to bak. Litt rart. Her altså analytikk på siste 28 dagene. 28 abonnenter, avspillinger og seertid. Her er også, ser jeg hvordan det ligger med de forrige videoene mine. Der på analytikk. Kan jeg også se hvor mange visninger jeg har de siste 48 timene. Hvor mange jeg hadde i juni. Også hvor mange jeg har hatt i alltid. Så jeg nærmer meg 50 000 visninger. Og du kan se at det har... Det var starten, og sånn er det nå faktisk, så det vokser. Jeg satte en ny visningsrekord i april. Da fikk jeg faktisk 3348 visninger. Fikk jeg også 250 visninger 1. april. Så det var en vanvittig god start. Fordi så langt i 2019 så har jeg nesten 12 000 visninger. I fjor, altså 2018, så fikk jeg 12 978 visninger totalt. Så jeg like ved å runde rekorden. Allerede halvveis i året, så det kjempebra. Det veldig rart. Jeg har sommerferie alt. Nå det 3. juni. Jeg fikk sommerferie i mai. Når jeg var ferdig i Drammen, så det en ganske lang sommerferie jeg har, så det litt kjedelig, men jeg jobber en del, så det går bra. Men en bra ting, når sommerferien er over, altså i august, så skal jeg tilbake igjen til Drammen. Ja, jeg skal bo et år til Drammen, så jeg gleder meg skikkelig. Så jeg kommer til å satse litt på YouTube til høsten. Jeg har allerede snakket litt med noen som jeg skal lage video med til høsten, så det gleder jeg meg til. Det blir ganske bra. Så da sier jeg bare takk for at du så på denne videoen. Gjerne lik, kommenter, abonner, skriv ned forslag til hva slags videoer jeg kan lage. Så er det bare å kommentere ned. Så sjekk inn mine forrige videoer. Følg meg på sosiale medier, og så snakkes vi i neste video. Takk for at du så på.